Men Aaron, du vet jo at jeg ikke husker moren min. Ja, unnskyld. Noen kommer til å adoptere deg. Jeg bare vet at det kommer noen. Nå kommer de. Å nei! Helt nødt til å finne deg. Akkurat deg, Jonna. Torud Fjordmark vil kjøpe Skraphaugen, hjemmet vårt. Han vil bygge et kjempestort badeland her, men jeg selger aldri! Vi får vel se. Hva? Lar en ungen kjøre? Nei. Hva gjør dere? Jonna! Ser du? Mm. Apestjernen. Det er den som lyser litt ujevnt. Som jeg. Apestjernen har funnet deg. Mamma.